jeg fikk praktisert det jeg leste I går Blir en superelsker, tøff og pen og øm Hvis du bare sier det, det kostet en månedslønn Skal jeg snart få napp? Satt det siste knapp Svar på hver annonse Jeg har prøvet alt jeg kan Følge teorien skal det lykkes nå Det skulle ikke gjøre mens det gjøres på Hold et etter andre vår Du la det gå Tilbud for oss som føler oss på si Kanskje også finnes det Et kurs I onani Spesialister leder oss Vi kjøper dere sør Denne skarre pattedyr som ler og knuller sør Følge teorien skal det lettes nå Hvis du ikke gjør det mens du kjøres på Hold om etter andre så får du La det gå Wow! Skal jeg snart få napp? Skal jeg snart få napp? Oh, oh!